Hei, jeg heter Astrid. Jeg heter Eva Stin. Og jeg heter Ann-Jorunn. Og vi arbeider i et ambulant team, eller tjeneste, allmenn, psykisk helse, DPS Ålesund. Vi er et tverrfaglig team som driver med utredning og behandling, og da stort sett hjem til pasientene. I noen år så har vi hatt tilbud til pasienter med psykose og deres pårørende om psykoedukativt familiearbeid. Og ut fra den behandlingen så har det etter hvert kommet et nytt tilbud til pårørende til psykosepasienter som heter REACT. REACT er nettbasert verktøykasse til pårørende da, og det er med veiledning fra noen som har utdannelse innen psykoedukativt familiearbeid. Og du, Eva-Stin, kan fortelle litt om innholdet i denne verktøykassa. Det kan jeg gjøre. REACT det er et mestringsverktøy. Det er mer som en selvhjelpspakke for pårørende, der en kan få veiledning underveis av en REACT-veileder via telefon eller internett. REACT er utformet som en digital verktøykasse og inneholder 11 moduler. Modulene inneholder en psykoedukativ del om hva psykose er, pluss filmsnutter og case. En del om hvordan man håndterer kritikk og problemadferd, og en annen om stressmestring. Og den delen med stressmestring den er bygd på kognitiv metodikk. Og så er det arbeidsoppgaver da, knytt til hver modul. Der er også en modul som gir informasjon om psykisk helsevern, og hvordan du får den hjelpen du trenger. Dette her det er et digitalt verktøy som kan hjelpe pårørende til å implementere kunnskap i hverdagen. Og så er det litt viktig å si at det er et forskningsprosjekt også. Og så er det våre erfaringer da, så langt. Da kan jeg si litt om erfaringene våre. For tilbakemeldingene fra pårørende som har fått REACT-veiledning, det er at det har vært veldig nyttig. Det er mange pårørende med erfaring og kunnskap om psykose. De opplever at organiseringen av strukturen på dine verktøykasser og veiledningen har vært god. Det å lese kapittel, se video som er linket til kapitlene og jobbe seg gjennom arbeidsarka før veiledning, det har vært en stor fordel. Å få veiledning og refleksjon i etterkant, der vi går gjennom alt på nytt, har gitt en endret forståelse om hva de tenker om psykose. Pårørende de oppgir mer glede og overskudd. De kjenner seg mer til stede i hverdagen, både mentalt og praktisk og sosialt. De opplever at det er godt å bli sett gjennom REACT-veiledning. Og allsidigheten i jobbingen i teamet da, med både pasient- og pårørendefokus, det gjør oss motivert og engasjert i jobben vår. Til slutt så vil vi gratulere alle sykepleiere med dagen og ønske lykke til med det gode arbeidet videre. Ja. Hurra!